Når kommuner slås sammen, kan mange ting endre seg, blant annet hva som er kommunens høyeste punkt. I gamle Lyngdal kommune var det punktet Kallåsknipa, men etter sammenslåingen med Audnedal er høyeste punkt blitt Ørnemyrfjellet. Denne filmen skal handle om Kallåsknipa. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å se. Kallåsknipa er et fjell i Lyngdal kommune, ved grensa til Farsund kommune. Faktisk kjører man forbi kommunegrensa på vei opp. Fjellet er 504 meter over havet, og Farsunds høyeste punkt, Lyfjell, på 487 meter, ligger bare 600 meter sørvest for Kallåsknipa. Dette er en fin mulighet for å nå to høye topper på en dag. Når man kjører vestover mot Lyngdal på E39, kan man se den digre masta på Kallåsknipa i horisonten, også kalt Lyngdalsmasta. Man kan også se den fra Farsund og fra utallige topper rundt forbi på Sørlandet. Masta er jo karakteristisk og lett å kjenne igjen på avstand. For å komme til Kallåsknipa må man kjøre 12 kilometer fra Lyngdal mot Oppda på en liten grusvei over heia. Når man nærmer seg, åpenbarer den nesten skremmende høye masta seg på Snaufjellet. Der veien opp til masta starter, er det merket, og det er flere plasser å parkere, men på fine dager kan det være ganske fullt her. Det er ca. 2 kilometer å gå fra parkeringsplassen, og det er grusvei hele veien. Dermed passer turen fint både for barnevogn og rullestol, hvis man klarer å forsere denne bommen, vel å merke. Selv om veien er fin, så er den bratt, og man kan få pusten godt i gang her. Fra begynnelsen til slutten stiger veien 200 meter. Dette er ikke jevnt fordelt, og de lengste, bratte partiene kommer til å begynne med. Men etter hvert som man stiger i terrenget, blir utsikten finere og finere, og man motiveres til å fortsette, og på toppen flater veien ut litt. Når man kommer helt opp til masta, så kan man ikke bare risikere å bli svimmel av å ha den 218 meter høye masta ved siden av seg, men også av den flotte utsikten til sjø, kyst, heier, veier og daler som er milevis unna. Er det én ting man må ha med seg hit, så er det kikkert. Man kan blant annet se Vindmølleparken på Fjellsgård og på Lista, Søndre Katland Fyr og Markøy utenfor Korsand. På toppen er det til og med satt opp et toalett, så du kan forsyne deg godt av drikkeflasken din med god samvittighet. Pass på hvis du er her på vinterstid. Det kan falle is fra mast og vaiere. Turen passer for hele familien, men kan kanskje bli i tyngste laget for de aller minste. Dessuten kan det blåse kaldt her oppe, og det blir nok mer varmeårsknipa dersom du velger å gå hit på vår- eller sommerstid. Konklusjon. Kallåsknipa, utsiktspunkt, anbefales. Har du vært på Kallåsknipa? Kommenter gjerne i kommentarfeltet og fortell hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du har lyst til å vite. Og abonner gjerne på kanalen min hvis du har lyst til å se flere sånne videoer.